vi kommer hjem nå, så har ikke jeg så lyst til å begynne. Hei. Hvordan føles det å se? Er det slakteri? Ja, de viser innsiden av forskjellige industrier som utnytter dyr, så blant annet til kjøtt, egg og melk, eller til dyretesting og forskjellig da. De viser jo de vanlige standardpraksisene i disse industriene, hva sa du? I Norge, ja. Ja, det er stort sett de samme praksisene i hele verden. Så fisk er det jo ingen sånne slakte-guidelines på da, i det hele tatt omtrent. Så de blir jo knust levende i nett, eller kvært fordi de ikke får puste og så videre, ikke sant? Så vil dere si at dette er dyrmishandling? Ja. Ja? I hvert fall når det er andre dyr, skal du på å si. Fisker er jo litt sånn... Man ser på fisker som ja, noe annet. Jeg har også et annet syn når det kommer til sjømat av en eller annen grunn. Men jeg merker på sånn med gårdsdyr. Hvis fisker kunne skrike, tror du hadde sett litt annerledes da? At man ser at de uttrykker smerte, liksom. Ja. Det hadde jeg nok, ja. Ja. For det er mye forskning på det at fisk er veldig følsomme vesener og kan føle mer smerte enn oss. De er så følsomme at de kan kjenne omgivelsene sine rundt seg i vannet uten å være nær dem, faktisk. Og man tenker ikke på det som veldig sånn intelligente skapninger. Nei, man gjør ikke det. Man kjenner smerte. Nei, ikke sånn som man gjør. Må man være intelligent for å kunne ha følelser? Nei, det må man gjøre. Men det er jo noe typer som ikke kanskje er. Men dere var enige at det er dyrmishandling. Her ser du jo eggindustrien blant annet, da, hvor de skiller haneskyllingene fra hundene som kan legge egg. Og så blir alle haneskyllingene drept første dagen de lever, siden de ikke er lønnsomme da, for industrien. Veldig fælt. Det skjer også med ca. 16 000 kyllinger om dagen i Norge, at de sendes levende inn i en kvern. Mest vanligste, mest effektive måten å bare bli kvitt. Hva slags type kjøtt blir det til? Er det bare... Det blir som regel ikke, det er ikke til kjøttet her. Det er bare for å drepe mest mulig fort, liksom. Hvorfor kvitter de seg? Hvorfor det? Fordi hanekyllingene ikke kan legge egg, så de ser ikke på de som noe lønnsomme. Det er en annen rase enn de som brukes til kjøtt. De som brukes til kjøtt har blitt selektivt avlet for å vokse unaturlig fort, så de er bare 6 uker når de drepes. De blir så store at de klarer ikke å gå lenger, liksom. Men de som avles til egg, de har jo blitt avlet for å legge mest mulig egg, så de kan ikke bli så store, ikke sant? Så samme med melk, for eksempel. Det er en annen rase enn de som primært brukes til kjøtt. Så alle guttekalvene drepes med en gang, siden de ikke er like lønnsomme da. Kanskje så de bruker ikke noe? Nei, eller de blir kanskje kalvekjøtt da, eller ikke sant? Men hvor går grensene da, liksom jakt og sånn da? Kylling er digg da. Er det Vi er jo da den oppfatningen at utnytting av dyr er galt. Og hvis dette er feil, liksom, går det an å være imot det, men samtidig etterspørre det og betale for at det skal skje. Ja, det er vanskelig. Det er vanskelig å både være motstandig, men samtidig støtte det økonomisk. Ja, jeg er helt enig. Ja. Alle må jo være imot det her. Men det er vel strengere retningslinjer i Norge? Mange tenker det, men folk fra alle land sier det samme. At akkurat dette landet er det ikke sånn som i... Ja, det er sånn greenwashing, liksom. Ja, ikke sant? Fordi folk flest ser jo aldri den siden her av det. Folk flest ser bare reklamer med glade dyr, og, ikke sant? Hvis de hadde sett det her på reklamer, eller de hadde hatt bilder av det her på kjøttpakkene, liksom. Ja. Man bør se denne siden av det også, ja. Du snakket om jakt, men finnes det en riktig måte å drepe noen på hvis de ikke ønsker å dø? Nei, det er det jeg tenker, ja. Det er jo liksom... Det er jo at dyra har et bra liv før det blir drept. Ja, men de lider jo ikke de kyllingene, eller? For det er jo en del av maten. Død på sekunder, liksom. Det er jo hvordan de forholdene er der før det blir drept. Er det bare det som er galt? Eller er det også galt å drepe noen? Det er jo noe med at mennesker spiser jo kjøtt. Ja, for vi har jo jakta siden vi var liksom. Næringskjøtt. Ja, men må vi gjøre det? Ja, men jeg tenker det viktigste er forholdene, i hvert fall før. Hvis du var
Hvis du var i dyras posisjon, da, hvilken måte hadde du godkjent å bli drept på? I hvert fall at man har fått levd et langt og bra liv ute i naturen, og så at det skjer fort, på en måte. Ja. Alle dyra er veldig kostbart, da. Det er veldig kostbart å holde dyr i livet, ikke sant? Det krever masse ressurser og planter og vann for å holde dyr i livet lenge. Så de drepes bare etter å ha levd en liten brøkdel av sin mulig livslengde. Så du mener egentlig at alle bør bli vegetarianere? Vegetarianere, ikke sant? Vi snakker om egg og melk her også, ikke sant? Veganere, da. Vet du hva det vil si å være det? Hva det betyr, liksom? Veganer? Mm. Da spiser du ikke noe laget av... Ikke noe produkt fra dyret? Nei, ikke noe produkt. Det er noe veganere ikke gjør. Det er liksom en del av det. Men det en veganer er... Ikke sant? Fordi det vi diskuterer nå, ikke sant? Det er på en måte symptomer. Men det jeg vil adressere er på en måte den kjernen i problemet, den mindsetet folk har til dyr. Folk tenker at dyr er ressurser, og at de er her for oss, og at vi skal utnytte dyr. Og at animalske produkter bare er det, produkt, et objekt, ikke sant? En veganer er jo imot utnytting av dyr, og er imot den tanken at de er her for oss, men at de har like mye rett til å være her som de vi har. Ja. Sånn, de har sentralnervesystemer, smertereseptorer, de ønsker ikke å bli skilt fra sine nære, de ønsker å leve, ikke sant? De har en egen opplevelse av verden. Og finnes det en riktig måte å ta fra noen det på? Nei, det er det da. Men jeg ser det litt fra en annen side også, for jeg kommer liksom fra en familie med bønder, og tenker det er jo deres næringskjede, og vi trenger jo det, vi trenger jo bønder. Men jeg støtter jo ikke hvordan de blir behandlet. Sånn, hvis alle blir veganer, og man bare spiser bønder, sånn, da går det ut som vi gjør også. For det må bli masseproduksjon av noe, liksom. Hvis alle ble veganere, så kunne alle hatt nok mat, samtidig som vi reduserte landbruket i verden med 75%. Ja, men da må liksom alle... Ja, men 3/4 av alle åkre dere ser rundt dere går til å fôre opp dyr. Ja, men jeg tror det er i Sør-Amerika, og der hvor bare de ting kan gro, ikke sant? Amazon og så... Ja, ja, det hadde vært mye mindre landbruk, så vi kunne klart oss på mye mindre ressurser. Det krever alltid mer planter, mer ressurser, og først fôre opp dyr, ja, det gjør det, ja, enn å spise planter direkte, ikke sant? Å få 1 kalori fra dyr krever 6-16 kalorier fra planter. Ja, da tenker du som naturen, det er jo jaktpredators og sånn... Jeg tenker vi ikke skal basere etikken vår på hva andre arter gjør. Fordi andre arter gjør veldig mye annet mot hverandre også, ikke sant? Voldtekt er naturlig, drap er naturlig. Mens vi som har litt bedre forståelse av rett og galt, og vi har andre muligheter til å holde oss selv i livet, og få oss alt vi trenger, og, ikke sant? Vi har et valg å ta, liksom. Ja, ikke sant? Vi har valg. Altså, soya-produkter, går det også mest til... For da blir det jo mye regnskap i hodene. Ja, hovedsakelig til å fôre opp dyra. Mm. Det er interessant. Det er bra å se flere perspektiver av det. Det er bra å se hva som skjer bak kulissen. Ja. Hvis dere var i dyras posisjon, hvor raskt ville dere at folk skulle slutte å etterspørre dette? Nei. Jeg tenker i hvert fall... Jeg hadde ikke kunnet tenke, liksom, for jeg er jo din. Men du hadde nok... Du hadde veldig lyst til å ikke være der, i hvert fall. Ja, ja. Jeg tenker folk burde redusere kjøtt i alle fall. Vi kan ikke plante føde og sånn, da. Er det ikke noen planter som kan føle seg verdt? Ikke for å være hyper, men jeg har hørt det, så jeg vet ikke om det er sant. De har ikke nervesystemer og smertereseptorer. Det er ingen hjemme. De lever, men de er ikke et subjekt. De kan ikke oppleve ting, ikke sant? Og hvis de kunne det, ok, du dreper færre planter. Spis planter direkte, ikke sant? Ikke waste planter på dyr. Ja. Du snakket om å gjøre litt mindre av det. Redusere. Hadde du hatt det samme standpunktet på andre former for urett og overgrep og utnytting? Men det er jo ikke, realistisk at alle i verden skal klare å kutte. Hva med deg? Jeg snakker bare med dere to. Ja, jeg tenker det er realistisk å redusere, men jeg personlig spiser ikke så veldig mye kjøtt fra før. Nei. Men det er jo fordi jeg liker mye, jeg tenker jo på mye nå. Men sier du at du urealistisk, altså, men har ikke du valget nå, som enkel person, til å bare si
jeg vil ikke være grunnen til at dette skjer, jeg vil bare boykotte dette. Jo, men en person kan jo ikke endre det alene, så det er jo mer realistisk at man kan prøve å redusere i alle fall, men det vil jo ikke være mulig å stoppe det. Du har mulighet til å stoppe din utnytting av dyr. Jeg vil ikke sagt hvis rasisme er feil, men jeg synes det er gøy å banke utlendinger. Ok, jeg skal banke litt færre utlendinger. Nei, sånn, men det blir liksom annerledes. Jeg er imot konebanking, så jeg skal ha, la kona mi være i fred på mandager. Jeg setter ikke mennesker og dyr på samme terskel. Men må man gjøre det? For liksom, dere var enige at... Dere sa dere var enige at dette var mishandling og galt, ikke sant? Ja, men for å sammenligne liksom, voldtekt med å spise dyr, må man jo sette på riktig på samme plan, liksom. Og så blir det feil sammen. Og sammenligne er ikke det, trenger ikke å være det samme som likestille. Og sammenligne er bare å se på to ting, og så hva er det de har til felles, ikke sant? Ja. Og så tenker jeg ikke at det er mishandling hvis dyr vokser opp på vår, norske gårder. Ja, for det er litt naturlig. Liksom. Men å ta fra noen livet, er ikke det også en form for mishandling? Eller utnytting? Etter min mening så er det jo det... Det er en del av næringskjeden, ja. Men det er absolutt enig at det er... Men jeg er enig at det er det som vises på skjermen. Når man lever under så dårlige forhold og i trange bur og sånt, det er ikke enig. Nei, det er jo fint. Ikke sant? Og hvorfor det? Hvorfor er det galt? Uverdig. Og det er dyreplageri. De blir plaget når de lever. Men hvis de har hatt et godt liv, og de har levd i mange år, så er det jo på en måte... De har jo blitt... Ingen av dem får leve i mange år. Ingen. Så tenk på det sånn, hvis vi ikke hadde spist det, så hadde jo dyret aldri blitt født, på en måte. Og de hadde jo blitt jaktet på noe annet. Så hvis man gir noen liv, da er det greit å ta fra de livet? Det er det ikke. Skal foreldre ha rett til å drepe barna sine? Som for eksempel en ku, liksom, hadde blitt jaktet på et annet dyr, for eksempel. De hadde jo ikke vært her, ikke sant? Det er vi som avler dem. Det er vi som samler sæden fra hannene og inseminerer hundene uten samtykke. Det er seksuelle overgrep. Det er bare derfor de er her. Hvis vi ikke gjorde noe av det, det fantes ikke verden, liksom. Vi er huleboere, og så jakter vi på en ulv, for eksempel. Eller et annet. Det er bare en gris, da. Et vildsvin. Og spiser vi, er det også feil, da? Eller er det en del av næringskjeden, liksom? Altså, når du snakker om huleboere, så snakker du om folk som var i en overlevelsessituasjon og gjorde det de måtte for å overleve, ikke sant? Ja. Mens dere som har tilgang til matbutikker og tilgang til alle næringsstoffer dere trenger på ikke-voldelige måter. Ja. Hvordan er det en rettferdighet for oss i vår tid? Men hva tenker du om mangelsykdommen av far av å ikke spise sykdommen? Hvilke da? Det er jo bevis om for eksempel B12. Det er for sånne ting. I hvert fall vanskelig. B12 er det eneste næringsstoffet alle veganere må ha tilskudd av. Som regel får dyra tilskudd av det også. Så det er igjen da, bare at man kutter ut mellommannen. Alle næringsstoffer kan man få på en plantebasert kost også. Ja. Hva lager man som B12? At de fremstiller det kjemisk da, i stedet. Opprinnelig kommer B12 fra bakterier i jorda, men de dyra i fabrikkfarmene har jo heller ikke tilgang til jord. Så de får det også tilsatt, ikke sant? Men sånn frittgående kuer og sånn, har de noe greit, eller er det bare et skam, liksom? Ja, de får B12 når de spiser gress med jord. Ja, men sånn at man hører om at norske kyr er det bra. Ja, at man bruker våre frittgående. Ja. Alle dyrene ender opp i de samme slakteriene. Ja. Så liksom, hvor de er livredde, det stinker blod, de hører skrik foran seg i køen, de blir slått for at de skal gå fram der de blir drept. De vil ikke, liksom, ingen vil dit frivillig. Nei, nei. Men igjen, det er sånn, finnes det en riktig måte å drepe noen som ikke ønsker å dø på? Ja, det er ganske spesielt. Det er etisk. Er det noe... Ja, ikke sant? Det går ikke an å forsvare det etisk. Så hva er det som hadde... Så hvis dere er enige i det, at det ikke går, ikke sant? Hva hadde stoppet dere nå fra å bare la dyr være i fred? Jeg gjør jo andre ting som er feil over, liksom. Så jeg klarer å ditte det ut. Gjør du noe som er så ille at du tar fra noen livet, betaler for seksuelle overgrep, avling, for innesperring, tortur, drap? Det er jo feil. Det kommer jo an på hva man legger på sånn plan. Det er det vi snakker om her. Det er derfor jeg blir litt sånn når folk... Du kommer ut, liksom. Ja, men hvis det er uheld, ikke sant? Du går ikke rundt og gjør det med vilje. Nei. Men når du kjøper et animalsk produkt, så er det en handling man... Du var kanskje ikke så bevisst på det før, ikke sant? Men det er derfor vi gjør det her også, for å få folk til å... Det er absolutt. Ja. Det er mange som tror at det bare er fint i Norge, liksom. Og at alle dyr har det bra. Mm. Så det er jo ikke det. Og har ikke, hvis dyr har det fint, da, hvis de har det bra,
er det ikke verre å ta fra de livet da? Da har de jo mer å miste. Ja. Jeg har ikke noe lyst til å bli drept når jeg har det bra. Nei. Men et dyr klarer det liksom heller ikke å tenke at det lever, eller? Tror du? Men du kan si det samme om noen mennesker også. Det finnes jo mennesker som har intelligensnivå på samme nivå eller lavere nivå enn dyra vi spiser. En ku er like smart som, eller en gris er like smart som 3 år gammelt menneske, ikke sant? Jeg tenker sånn, vi er jo i toppen av næringskjeden, og vi er jo på en måte... Hva betyr det, næringskjeden? Jeg tenker at det virker sånn fra naturlig side, at det er på en måte er ment. Er det naturlig å avle dyr? Sånn og runke handdyr, samle sæden og stikke den inn i damedyr. Men jakting har jo alltid vært en greie. Ja, fordi hvor går grenser? Går grenser på det, eller går grenser på å drepe dyr? Er noe riktig fordi det er naturlig? Nei, men det er naturlig. Det er ikke nødvendigvis det, men jeg føler det er i menneskets natur å spise kjøtt. Jeg sier ikke at det er riktig. Jeg tror hvis det hadde vært i naturen vår å gjøre det, så hadde folk blitt sultne av å se det greiene vi viser frem. Hvis folk ser et dødt dyr på bakken, hadde de nam-nam. Godt å ta til en smak. Jeg tror det er en grunn til at dette holdes skjult for folk. Fordi hvis du tar en baby og plasserer en kanin og et eple foran babyen, eller et lite barn da, tror du barnet spiser kaninen og leker med eple? Eller motsatt? Satt, ja. Sånn, det er i naturen vår å ha medfølelse og ha empati. Så fra vi er små blir vi liksom hjernevasket til å ikke bry oss om dyr. Vi får bare se grønt gress og glade dyr, og så er det liksom noe imellom det at de går fra å være glade dyr til å bli til mat, som vi bare blokker ut og ikke tenker på. Nei, ja, vi er enige, altså. Ja, ja. Jeg vil se flere sider, på en måte. Ja, men jeg synes det er veldig kult at dere virker som åpne folk, og jeg setter veldig pris på at dere... stoppe av for å prate, og se flere sider av det. Her er det en dokumentar jeg hadde sjekket ut, og en tale også. Det finnes ikke en riktig måte å gjøre en gal ting på. Jeg hadde ikke godtatt noen unnskyldninger hvis jeg var i dyras situasjon. Det tror jeg ikke dere hadde gjort heller. Vi valgte aldri å bli født som mennesker, og dyr har aldri heller blitt valgt å bli født som den arten de ble født som. Hva hvis jeg ble født inn i kroppen til en gris, ikke sant? Ja, absolutt. Så lenge man ikke er veganer, så kommer dyr til å fortsette å lide og bli drept på deres vegne. Det virker som det verdiene deres er der, så da er det bare å få handlingene på linje med verdiene. Ja. Men det går liksom sånn, hva med liksom utbygging av hus, liksom? Utbygging av jernbane? Det ødelegger jo liksom... Hva med det? Utbygging av tidlig habitat, det tror jeg det er, på en måte. Men er det rettighetsbrudd? Det ødelegger jo habitat, den sted. Ja? Det er sikkert mange dyr som dør ut om å bygge en svær jernbane, ikke sant? Forurensning av det, liksom. Ja, jeg vil ikke si det er helt det samme, fordi villige dyr har jo muligheten til å rømme og lage et nytt rede, på en måte. Jeg kan være enig at det ikke er bra, nødvendigvis, at vi burde bygge ut mindre også. Men veganisme handler bare om dyrs rettigheter, da. At de samme grunnene som gjør at vi skal ha rettigheter, bevissthet, finnes i andre dyr, da burde de også ha negative rettigheter, altså ikke stemmerett og førekort, men rett til å ikke bli utnyttet. Nei, liksom. Ja, ja. Vi er det. Men takk for samtalen. Selv takk. Du får enda... Fått litt å treve, kom hjem. Ja, ja, jeg håper det. Ja. Yes. Tusen takk. Ha det fint. Ja, det har jeg.